ikke til rådighet, og den har vi vært å tilbringe i Lomsdalvisten. Nasjonalparken ligger helt sør på Helgelandskysten, mellom Tospotten i sør og Mosjøen i nord. Og det er også ruta vår. Altså hele nasjonalparken på langs. Selv om vi har en hel uke på oss, så forventer vi at dette kan bli en drøy marsj. Rute vi har planlagt har vi målt til ca. 90 km på kartet. Og normalt sett bør man legge på 20% når man går i terreng. Men i så krevende terreng som dette, bør du legge på enda litt mer. Vi har blitt enige om å passe på to ting på turen. At vi skal ivareta trivselen og sikkerheten. Derfor har vi også planlagt flere exit-alternativer underveis. Dersom det skulle bli for krevende, noe uforutsett skulle skje, eller at vi rett og slett blir enige om å ligge rolig noen dager for at trivselen er så høy. Men dersom vi skulle nå det her hårete målet om å komme oss helt til Mosjøen, så har vi planlagt å kronverke med en spektakulær avslutning på turen. Med zipline ned fra Øyfjellet og inn til Mosjøen sentrum. Så nå blir det. Nå driver vi noe rigget utstyret og perler over alt det vi har glemt. Før vi glemte, nå har vi jo selvfølgelig. Noe har vi glemt, men tur blir det uansett. Vi har med det mest vesentlige. Ja. Nei, så da får vi bare sette i gang med pakkinga. Nå kjører vi pakking. Så hei. Var jeg her nede og pappet meg en liten snøfskokka i? Check. Always good to never keep for no. Ja, da er vi kommet inn i bilen, og det bæsj til Lomsdalvisten, eller hører du på? Ja, nå bæsj det. Ja. Det er ikke noe vi er tilbake nå. Point of no return. Ja, det blir bra. Da setter vi marsj. Da vil vi glede oss. Yes! Jenta! Det er uka! Hvordan går det her? Ja, det går bra det her. Fin start. Nydelig vær. Det var tett. Daven, det var tett. Daven, det var tett. 29 grader. Blå himmel. Det var vett om noe bedre start, egentlig. Fantastisk vær. Ingenting går inn på meg. Ingen kommer inn på meg. Det er evigheten siden jeg må nær. La være å si, la være å gjøre. La være å vise, la være. Før jeg har kjent meg mye mer i livet før. Det skal vi gjøre. Vi skal prøve å feste. Vi må gå forbi denne lille vattnet her også. Kan hende at vi må tjuvstarte feskingen der. Tror du det? Svært imponert over området allerede. Det er jo så fint. Helt fantastisk. Nå skal vi prøve fiskelykke igjen. Første gang på turen. Krysser fingrene. Jeg skulle opp, ikke ned. Men
men jeg ble liggende på været, sånn som seilerne. Vi på vei igjen nå, Brevang. Nå det siste innspurt elgbildevatnet. Oi. Vi har vært på farten i 10 timer. Just. Ikke verst. Vi har hatt rolig og fint tempo. Det begynner å bli litt lettere å gå. Godt å si for. Perfekt. Vi fant en hule. Skal vi inn og undersøke om det er noe? Det er alltid spennende. Her på oppdagelsesreise. En gang som gikk innover til venstre, inni her, innover og rundt, en sånn liten oval gang. Skikkelig kult. Den her var ganske spesiell steinformasjon, sånn tynne, tynne flak. Så det var kult! Ja, på alle første rettene. Vinner av første fest konkurransen. Nei! Jaha! F*** i f***. Se hvor stor han er! Ja, du vinner ikke størstemannspremien, men det er greit. Du vant første. Det er ikke størrelsen på utstyret, det er mer... Topp. Huff da. Og her skal vi altså fange så mye feit og fin stor fisk. Det blir jo helt magisk. Det går for å være et av de... De beste fiskevatnene her i parken, så vi strekte oss litt ekstra i dag for å komme hit. Vi skulle bruke egentlig store deler av morgendagen på å fiske litt, tror jeg rett og slett. Så her er det så stor og bra fisk, og så spennes det at den hopper sikkert opp på leirplassen her. Vi har jo funnet altså en perfekt leirplass med strand. Jeg liker å gjøre etter en 12-timers marsj. Nei. Jeg liker å ta frem rockefotene. Ja. Spesiell grunn til det.